se da. Ja. Sier du. Ja, og så akkurat. Og så tilbake. Så når du går tilbake her sånn, så skal ikke beina legges ned, men de skal være der, og så skal vi ha korsryggen nedi. Ok? Se. Vi skal flyte. Sånn, ja, tilbake. Og så ut igjen. Der, ja. Og så kom igjen. 20 stykker. Kom igjen. Kom igjen. Korsryggen inn, folkens. Kom igjen. Strekk ut beina, og så korsryggen i. Kom igjen. Og vi må bøye beina, så vi gjennom. Kom igjen. Vi bøyer beina. Bøyer beina. Så gjennom. Kom igjen. Kontroll på korsryggen, den er inn og beina når vi strekker beina. Kom igjen.